Hei, jeg heter Birger Emanuelsen. Jeg skal holde et foredrag i dag om Markens grøde av Knut Hamsun, og den type moralsk beredskap som jeg tror vi kan finne i skjønnlitteraturen. Jeg sitter i bilen min fordi at huset mitt der inne er fylt med unge, og jeg klarte ikke å finne et helt sånn lydsikkert rom, så jeg håper dette kan duge. Og jeg skal faktisk begynne med barna mine, for da kona mi var gravid, så gikk jeg selv med forventninger. Jeg forventet at jeg ville bli veldig glad i sønnen min som skulle komme. Jeg håpte kanskje også at jeg skulle være glad i han helt fra begynnelsen. Jeg forestilte meg at jeg ville elske han. Og om kvelden så ba jeg om at jeg i hvert fall ville lære å elske han. Og så tror jeg ikke jeg hadde forventet at farskjærligheten skulle være så sterk og så annerledes enn det den var. Og så annerledes enn den kjærligheten jeg var vant til å føle. For til kona mi, den romantiske kjærligheten, så bestod den i å ville være så nær som mulig, så lenge som mulig. Forhåpentligvis, og hvis vi klarte det, helt til det siste. Men sånn var ikke farskjærligheten. Jeg ønsket naturligvis da, og jeg ønsker naturligvis fremdeles, å være nær sønnen min. Timevis så satt jeg også med han i fanget. Han kunne kysse meg på nesa, trykke meg på kinnet, brette ørene mine framover. Og jeg gjengjelte de kjærtegnene. Jeg klemte ham ofte, jeg kysset på ham, og det gjør jeg fremdeles. Og før så bodde vi inne i byen og hadde vi en liten leilighet, men i den lille leiligheten så hadde vi et ganske stort badekar. Og de første årene så badet jeg og sønnen min sammen nesten hver eneste dag. Han lå på brystet mitt, og jeg sang. Og jeg øvde meg på nå dypere og dypere i bassregistret, fordi jeg tenkte at det ville gjøre han trygg, og høre at faren hans kunne gå så dypt som bare menn kunne. Kjærligheten til sønnen min og de to andre barna mine skiller seg derfor fra kjærligheten til kona mi. Ikke bare fordi at den handler om å være nær i en begrenset periode, men også fordi at den handler om å forme. Jeg er nødt til å presse barna mine til å gjøre noe som kroppene deres ofte ikke vil. Som regel så er det helt dagligdagse ting. Jeg må presse de til å ta på seg klærne selv, til å tørre å sove alene, til å gå bort og hilse på noen som de kanskje ikke er helt sikre på om de tør å hilse på. Og på samme tid så vokste det en bevissthet frem med meg som handlet om vold eller motstand. Og jeg har hørt folk omtale det som en vaktsom løve. At ingen skal få røre mine barn, sier denne løven. Ingen skal få skade de, og om noen forsøker, så skal jeg flere de åpne og ete livet ut av de. Og i disse dager, hvor norske familier i stor grad er overlatt til seg selv, og til sine egne festninger eller hus og leiligheter, så har det oppdraget om å beskytte disse barna fått et utvidet mandat, og kanskje derfor også en dypere mening for de fleste. Vi følger instruksene fra skole og barnehage, men jeg må i hvert fall innrømme at vi avslutter skoledagen litt tidligere og tar flere turer i skogen enn før. Jeg lærer barna å gå langt, med og uten sekk. Jeg lærer de å bruke kniv og gjøre bål. Og ikke minst så lærer jeg de å hjelpe hverandre hvis en av de faller og slår seg. Og i det stille så forbereder jeg de nok på det jeg ikke håper. Og jeg heller ikke tror kommer til å skje, men det er dypt i kroppen frykte skal kunne skje. For å oppdra barn handler også i stor grad om å gjøre de i stand til å leve uten meg. Og jeg er ikke den første som har kjent på det ansvaret. Da Knut Hamsun ga ut Markens grøde i 1917, som han selv kalte et varsku til mitt slektsledd, så var han 58 år gammel. Og bare 5 år tidligere så ble han og kona Marie foreldre sammen for første gang. Hamsun hadde et barn fra før, men dette var hans første barn med Marie. Sønnen Tore ble født i 1912, og 2 år senere i 1914 så ble sønnen Arild født, før Elinor og Cecilia kom i 15 og 17. Under skrivingen av Markens grøde så han barna vokse til. Og faktisk er denne romanen det første store litterære verket som er påbegynt og utgitt etter sønnenes fødsel. Og at Knut Hamsun skriver dette, som er sitt politisk mest ambisiøse verk,
etter han selv blir far i høy alder, det knapt omtalt i litteraturen om verket. Den biografiske metoden har stått så lavt i kurs, at selv ikke dette åpenbare, i øynefallende poenget, omtalt. Og det litt rart, for at sporene etter farsgleden mange i romanen. Om Eliseus og Sivert, de to sønnene til Isak i romanen, så heter det at de begge to var Isaks glede og velsignelse. Isak måtte ofte minnes da de var små, og deres mor hadde nektet ham å løfte dem fordi han hadde kvar på hendene. Og så kommer det sånn typisk hamsunsk utrop, «Ho kvar det mest rene i livet, eller det reneste i livet». Og under lesninga av romanen så det nesten umulig å ikke se for seg en kry dikter med varme, nesten overfylte øyne som sitter over skrivebordet. Og alt annet som sagt om denne romanen, at det var noe mer enn litteratur Hamsun ville med den, at den kunne leses med et innlegg i debatten om utvandringen til Amerika eller barnedrap, eller at den var et landbrukspolitisk innlegg om å kolonisere de tomme viddene i Nordland, det blekner mot dette bildet av en følelsesstyrt, aldrende alfahann som ser sine to friske sønner vokse til i en kaotisk og usikker verden. Og han ville kanskje utstyre dem med en ny moral for den nye tid. Og en sånn ny moral for en ny tid kunne behøves. Og bare 2 måneder etter at Arild ble født, så brøt Første verdenskrig ut. Jeg skal være forsiktig med å kalle Markens Grøde for en postapokalyptisk roman. Det begrepet hører ikke til i Hamsuns verden. Men det et historisk faktum at Hamsun skriver dette verket i de årene hvor det moderne prosjektet får sitt voldsomme og blodige crescendo. Første verdenskrig sender hjem 8 millioner krigsinvalide. Nærmere 6 millioner barn blir foreldreløse. Og enda 3 millioner opplever hvordan fedre døde hjemme av sykdommer de hadde pådratt seg ved fronten. Som vi alle vet i disse dager, så begynte spanskesyken ikke så veldig lenge etter krigens slutt, for eksempel. De fullstendige ødeleggelsene ikke fiktive og frykta hos Hamsun. De materielle og faktiske. De hender i et her og nå. Ødeleggelsene rundt boka likevel ikke åpenbare i teksten. For selv om krigen raser i verden utenfor skriveromsvinduet, så Hamsuns litterære vidde urørt og plettfri, slik vi kjenner den fra ideene eller drømmene. Den lange, lange sti over myrene og inn i skogene, hvem har tråkket opp den? Mannen, menneske, den første som var her. Sånn møter leseren Isak Sellanrå i begynnelsen av romanen. Han baner ny vei, går opp nye stier og bryter ny mark. Romanens åpning ligner sånn en skapelsesberetning som så mange lesere har påpekt før med. Men Isak ikke det første mennesket. Og han kommer ikke fra ingensteds. Han merket av sivilisasjonen gjennom små arr i ansiktet og på hendene. Og fortellingen, eller fortelleren, spør disse sårtomter, hvor har han fått dem? I arbeid eller strid? Og kanskje det krigen som har satt disse sporene i han. Kanskje forteller ansiktet en historie, selv om vi lesere avskåret fra akkurat den historien. Som så mange av Hamsuns personer så nemlig Isak Sellanrå uten forhistorie og uten familie. Han trer ut som en hellig tåke og inn i leserens bevissthet. Åpningen av Markens Grøde varsler ingen skapelsesberetning egentlig, men en gjenskapelsesberetning. Det ikke livets opprinnelse, men det livets videreføring, slektenes gang. Eller kanskje heller den viser gjenskapelsen etter katastrofen. Ifølge Nobelkomiteen, som altså tildelte Knut Hamsun Nobels litteraturpris, det holdt jeg på å si fredspris, det gjorde de absolutt ikke, men litteraturpris, på bakgrunn av denne romanen av Markens Grøde, eller kanskje aller helst av hvordan Markens Grøde ble mottatt i Tyskland, som blant annet Frode Lerum Boasson har påpekt. Men med denne romanen så har Hamsun
gå tilbake og skildre idealarbeideren, mener Nobelkomiteen. Slik den homeriske bondeskalen Hesiod gjorde lenge, lenge før. Sånn oppfattes Hamsun som en veivise, en som peker på en konstruktiv og byggelig strategi etter apokalypsen. Den formuleringen er ikke min, det er Eirik Vassenden som skriver i boka Norsk Vitalisme som kom ut på begynnelsen av 2012, gjorde den faktisk. Hamsun oppfattes som denne veiviseren. Og derfor, når sammenligner jeg Markens Grøde med en postapokalyptisk roman, den ligner for eksempel ikke på moderne postapokalyptiske romaner som Cormac McCarthy's The Road, for eksempel. Markens Grøde har ingen merker etter disse etter hvert ganske kjente oppskriftsmessige nederlagsfortellingene, som viser menneskets streben etter overlevelse og deres kamp for å beholde en flik av godhet i seg når alt kollapser rundt dem. Nei, romanen søker heller å bygge denne nye romanen, den nye moralen som jeg snakket om. Å skape sjelige, såvel som jordbruksmessige redskaper for den nye tid. Og denne nye tida må gjerne ha forbindelser til den gamle. Det er ikke slik at romanen i sin romantiske dikotomi mellom natur og by avviser det moderne samfunnet. Isak, hovedpersonen i Markens Grøde, henter varer. Han handler redskaper og mat. Han fører en økonomisk og håndverksmessig samtale med den sivilisasjonen som riktig nok ligger i randsonen av hans moralsirkel. Markens Grøde omtales jo veldig ofte som sivilisasjonskritisk. Den tegner ifølge norsklærere og lærebøkene opp konflikten mellom by og land. Og jeg har selv gjentatt en sånn beskrivelse mange ganger, men jeg er usikker på om den yter romanens tankestoff og dybde rettferdighet. Innflytelsen fra byen eller fra pengeøkonomien er ikke nødvendigvis bare ond eller korrumperende i Hamsuns univers. Den er tvertimot helt nødvendig for Isaks prosjekt. Han betrakter sin nye slåmaskin, for eksempel, med samme beundring og ærefrykt som for dyrene og trærne og vidda. Romanen søker åpenbart tilbake til arbeidet med jorda. Under lesningen av Markens Grøde så slår det meg likevel hvor vanskelig det er å fastholde at den utelukkende er et angrep på det moderne. For Isak står i et vedvarende, positivt utviklingsforhold til alt som mennesket har klart å frambringe. Han avviser hverken teknologi, juss eller kulturell utvikling. Men romanen stiller et strengt krav til et menneske som skal være leve lykkelig i det utvekslingsforholdet. Og det mennesket må ha motstandskraft. Enkeltmennesket må oppvise en jevnbyrdighet i møte med de fristelsene som samfunnet rundt byr på. I møte med ingeniørens spørsmål, for eksempel om Isak virkelig kan tjene mer på landbruket sitt enn på å selge marka for mineralutvikling, så vi trekker romanens helt bare på skuldrene og sier «Det er nå så at jorden er den jeg er her for». Og viljen til Isak blir således stående som romanens fremste dyd, dens gylne evangelium. Og det er lite tilbakeskuende, eller bakoverskuende, i Markens Grøde. Heller enn å dvele ved fortida, så sier fortellingen klart og tydelig at verden den starter her og nå. Det tydeligste eksempelet er nettopp at Isak er ættens grunnlegger, og han opptrer i denne ætten uten forhistorie. Og forhistorie og fraværet av det er helt påfallende, kanskje spesielt fordi stort sett alle samtidige romaner jeg leser har en tendens til å romantisere, problematisere eller gjøre drivkraft av fortida. En moderne leser lurer kanskje på hva som har trukket Isak ut på viddene. Dette sier romanen ingenting om. Isak er alt for opptatt med å skape dette nye samfunnet, slik forfatterne er alt for opptatt med å skape denne nye moralen. Da må jo spørsmålet være, hva er det som ligger i denne nye moralen som Hamsun skriver fram? Jo, arbeidskraft og vilje ligger helt åpenbart i den moralen. Hamsun tegner et idealmenneske som ikke speider etter tilfeldighetene, men som arbeider. Samtidig stiller også romanen et grunnleggende spørsmål, nemlig hva det vil si å være et godt menneske. Derfor er det bra gjort av Isak at han ikke tar Oline mellom fingrene og klemmer henne i stykker for hennes nedrektighet,
I det hele tatt prøver sannelig Isak å bli et bedre og bedre menneske, hva nå enn han mener med det. Det skriver Hamsun i boka. Den moralen som han inne på der altså personlig krevende, den fordrer en begrensning, en forandring, en vilje til å undertrykke lysten til vold eller lysten til å gjøre noe vondt. Og den står i kontrast til en mer moderne uttrykk, et mer moderne uttrykk for moral og for moralsk refleksjon, nemlig bekjennelsen. Bekjennelsen, eller innrømmelsen, er et vidunderlig sjelelig verktøy på veldig mange måter. Ved å dele noe om deg selv eller din egen tenkemåte som du skammer deg over, så begår du en overskridelse i det sosiale. Sånn er bekjennelsen en ventil eller et borehull i skallen som letter det indre trykket og som setter oss i kontakt med andre. Hvis jeg bekjenner noe til dere nå som sitter hjemme og hører på, så føler dere at dere kjenner meg bedre, at dere forstår meg bedre, og jeg på min måte ved denne bekjennelsen eller innrømmelsen får en slags syndeforlatelse eller absolusjon av at jeg kan meddele noe om meg selv som jeg ikke er stolt av. Og sånn så kan bekjennelsen viske ut denne avstanden som er mellom oss, og kan omdanne ensomhet til fellesskap, og sørge for at vi for eksempel ikke lenger frykter å være de eneste foreldrene som bare for en halvtime siden hadde lyst til å nesten kverke ungene for at de ikke klarte å holde munn når pappa skulle holde foredrag. Det kan være like lett å skrive fram en konkurrerende forståelse av bekjennelse eller innrømmelse som moralsk refleksjon. For falsk bekjennelse, det er å overlate ansvaret for sine egne overskridelser til andre, til dere som sitter der hjemme. Et angerløst krav om unnskyldning kan være like skadelig som å ikke be om unnskyldning i det hele tatt. Bekjennelsen som livsmetode, det er å leve i pose og sekk, i at du kan være et godt menneske, du kan føle deg som et godt menneske, og samtidig gjøre ikke gode handlinger. Sånn sett ser vi ikke overraskende at bekjennelsen er blitt det viktigste litterære og kulturelle uttrykket for nordmenn. En befolkning som lever i vedvarende moralske paradoks. Vi er en humanitær stormakt som eksporterer våpen til krigssoner. Vi er et miljøpolitisk foregangsland som lever av olje. Vi er et gjestfritt folk som stenger flyktninger ute. Og nå ser vi et samfunn som snakker hele tiden om dugnad og fellesskap og tar vare på hverandre, men hvor veldig mange av oss dypest sett egentlig bare vil reise på hytta for å ta vare på oss selv. Bekjennelsen er sånn sett sangen til et folk som har begått den moderne moralske vendingen. Før så målte vi oss mot dydene, lojalitet og ærlighet, arbeidsomhet, flid. Nå måler vi disse dydene mot oss selv, og så ser vi at de ikke helt passer. Og denne kognitive dissonansen, den er ubehagelig å leve med, så derfor kaller vi dydene for uoppnåelige eller perfeksjon, og vi avvikler de. Og heller enn å søke etter fullkommengjørelse, som Kant ber oss om, så lærer vi voksne bort at det er greit å leve med sine egne ufullstendige selv. Og det er naturligvis en god lærdom for barn. Og det er viktig, det er nødvendig, kanskje helt livsviktig i mange tilfeller. Men bekjennelse lar deg også utsette det arbeidet det er å bli et bedre menneske. Du lurer deg selv til å tenke at ved å innrømme feilene, innrømme begrensningene og utilstrekkelighetene dine, så tar du kontroll over de. I virkeligheten så kan like fort det motsatte skje. Snarere enn å holde opp noen verdier som moralske garnlodd, som fester oppfatningene dine og forankrer de, så drives du i bekjennelsens nesten ruslignende strøm av gjenkjennelse og heder og ros for at du er modig ved at du bekjenner. Du er så modig som vedkjenner deg din menneskelighet. Møte med en roman uten forhistorie, uten bekjennelse, det er rystende. Isak søker ikke tilgivelse gjennom å innrømme sine feil. Han søker fullkommengjørelse gjennom begrensning og vilje, hjelpsomhet og arbeid. I Markens grøde så finner en gjenklang av det den amerikanske forfatteren David Foster Wallace har påpekt, eller han har ønsket
Han har ønsket seg en litteratur som peker ut en ny moral for en ny tid, for som han selv sier, så vi en generasjon som har arvet absolutt ingenting av meningsfulle moralske verdier, og det vår jobb å skape dem. I Florian Illes imponerende bok om førkrigsåret 1913, så det påfallende mange kunstnere og kulturfolk som i årene før krigsutbruddet, altså årene før Første verdenskrig, går og lengter etter vold. Eller de bærer på en forestilling om krig som verdens eneste hygiene, som futuristen Marinetti formulerer det i sitt futuristiske manifest fra 1909. Illes nevner blant annet forfatteren Thomas Mann, som en av Hamsuns store beundrere. Og i et brev til en forfatterkollega så skriver Thomas Mann at krigen kjennes som en moralsk renselse. Og krigen Thomas Mann snakker om er ikke Første verdenskrig, men den fransk-preussiske krig i 1870. For på avstand, på trygg avstand, når blodet er vasket og lasarettene er tomme, så er sikkert renselsen veldig mye lettere å få øye på. Men Thomas Mann er ikke den eneste langt ifra. Ideen om denne renselsen og krigens renselse er utbredt i Europas åndsliv i førkrigsårene. Den konservative revolusjonære vitalismen i Tyskland så Første verdenskrig som et endelig brudd med det borgerlige samfunnet, og dermed som en mulighet for en sosial og samfunnsmessig fornyelse. Og de tankene skal ikke sette noe umiddelbart likhetstegn, men jeg kan ikke være den eneste som har hørt om dette håpet om hvordan virusutbruddet vi nå er i skal være en renselse og en ny begynnelse. I historiens nytte og unytte for livet fra 1874 så skriver Nietzsche at historisk bevissthet det kultiverer mennesket i unaturlig grad. Det driver ut instinktene våre og gjør mennesker til rene abstraksjoner og skygger. Hvorfor trekker jeg dette fram nå, 100 år etter? Jo, det fordi at Markens Grøde på en foruroligende, fortryllende, hypnotiserende måte uttrykker menneskets eller vår vilje til å være noe mer enn disse skyggene, og vår lyst til å starte på nytt. Og jeg trekker det fram fordi vi lever i en verden hvor vi de siste årene nærmest kjenner pusten fra krisene, være seg politiske, økonomiske eller økologiske krise. Og fordi vi helt konkret lever i en pandemi. Innelåst i hvert vårt hus, eller i hver vår bil. Forpliktet og avhengig av hver vår familie, eller for mange, bare seg selv. Vi er overlatt til våre egne begrensninger. Vi har ingen å bekjenne oss til. Vi står midt i et medisinsk, politisk og økonomisk unntak som kan vise seg å bli vår største prøvelse. Og derfor står vi allerede inne i en stor og vanskelig samtale om hva slags samfunn vi ønsker å stå igjen med etter krisen har herjet fra seg. Allerede så hører jeg folk snakke om det urettferdige i at økonomien skal offres for å redde eldre mennesker, eller mennesker som uansett har underliggende sykdommer. Flere tar til orde for at det er moralsk galt å stenge hele arbeidslivet for å sikre de som uansett ikke er i arbeidslivet. Vi kan ikke alle gå til grunne for å redde de som ville gått til grunne uansett. I et intervju med Vagant i 2005 så sa Georg Johansen at folk som liker Knut Hamsuns skrivemåte, ofte også liker Knut Hamsuns tenkemåte. Og selv om en roman heldigvis har sitt helt egne sjelsliv, så hefter det noe skamfullt ved å bekjenne at jeg ofte kan like både tenke- og skrivemåten til Hamsun. Jeg strever likevel med Markens Grøde. Det er ikke på grunn av krav om personlig moral, eller arbeidsomhet, eller vilje. Det gjør meg ikke nervøs, og jeg tror kanskje flere kunne hatt utbytte av å bryne seg på de verdiene. Snarere så er det en annen kvalitet med Markens Grøde som gjør lyslesninga dypt forstyrrende, og spesielt forstyrrende nå. Det er fraværet av samfunn som gjør romanen så vanskelig å forholde seg til for en pappa eller for et samfunnsmenneske i mars 2020. Hamsuns personer er uten forhistorie, men de er også uten sikkerhetsnett.
de som ikke klarer å framvise den nødvendige viljen eller motstandskraften som man fremhever som den nye moralen. Men de som gir etter for sin natur eller for fristelsene, de vil bukke under i Hamsuns verden, slik Isaks sønn Eliseus gjør. Det er altså her, i den enestående tilliten til det rettferdige i at din karakter eller dine medfødte egenskaper bestemmer livsutfallet, at romanen på sitt vanskeligste å forholde seg til for en sosialdemokratisk leser. For hvorfor det egentlig sånn at Eliseus ikke tåler det livet på Selandrå, mens broren Sivert gjør det? Den ene sterk nok til å leve i den nye verden, den andre ikke sterk nok. Skal vi tro fortelleren i romanen, og ikke bare den moderne genetikken som har slått det fast, så har denne bestemmelsen om hvem som klarer det og hvem som ikke klarer det, og det har vært skrevet i de helt siden fødselsdagen. Likevel, eller kanskje derfor, er det rettferdig i Hamsuns verden, i den gamle verden. Etter vår første sønn kom i 2012, så fikk vi en jente i 2015, og en gutt igjen i 2017, altså 100 år etter Markens grøde kom ut. Og da jeg leste romanen igjen i jubileumsåret, så var det fremdeles lett å la seg blende av Hamsuns stil. Det få romaner som har tilfredsstilt lengselen mot gjenskapelse og gjenfødelse, vakrere og sterkere. Og det veldig lett å forstå at den ble så populær i Tyskland, nærmest helliggjort etter Første verdenskrig, da landet prøvde å reise seg etter de store ødeleggelsene fra den krigen. Men heller enn å lese en vakker fabel om å starte på nytt, som jeg gjorde første gang, som lengtende ungdom, så leser jeg som trebarnspappa en veldig klar og tydelig advarsel. Markens grøde er en roman som har gitt opp å endre historiens gang. Den konsentrerer seg i stedet om å forberede mennesket på det som må komme, den nye tid. Den har akseptert at det ikke er noe vei utenom. Uansett hvilken retning vi tar, i samfunnet eller som enkeltmenneske, så leder den retningen på et eller annet tidspunkt inn i en ny undergang. Alt vi kan gjøre, det å planlegge hvordan vi skal leve og hva vi skal gjøre etter katastrofen. Og selv om tankestoffet skremmende, så tror jeg en roman som Markens grøde gjør oss i mye bedre stand til å takle kriser som den vi i nå. Det gjør skjønnlitteraturen ved å bygge opp et slags moralsk eller en mental beredskap. Ikke nødvendigvis faste og sikre verdier, men beredskap. Ikke minst fordi så mange romaner interesserer seg for det uventede, det som ikke skjer for første gang. Denne fantasifullheten som finnes i romanens verden, eller som finnes som mulighet i romanens verden, anledninger til å gjennomleve utenkelige moralske dilemmaer, den er nødvendig for å takle en framtid som ikke lar seg forstå gjennom å studere gjentagelse eller lovmessighet, eller bare statsvitenskapelige rapporter. Den viktigste forberedelsen på katastrofen handler imidlertid ikke om matlagret i boden, eller om ungene kan gå 5 eller 10 kilometer med sekk på ryggen, eller om de kan bruke kniv, eller gjøre bål, eller om de mestrer livet bak plogen, som kravet i Markens grøde. Den viktigste forberedelsen handler om å være forberedt på at det verste kan skje også her. Også med oss. Da må du ha tenkt gjennom mange ting. For meg, etter å ha lest Markens grøde, så er det likevel en ting som er viktigere å ha tenkt gjennom enn alt det andre. Det det spørsmålet Hamsun hopper bukk over. Hvordan beskytter vi de barna som ikke som Isak, ikke som Sivert, men som Eliseus, som ikke klarer seg i den nye tida? Da må jeg inn til ungene. Ha det bra.